Jeg heter Anders Nilsen. Jeg er 26 år gammel. Jeg er fra Stavanger. Egentlig flyttet til Oslo for 2 år siden for å begynne å jobbe med humor. Jeg flyttet med Twitter hjemme i Stavanger. Og så ble jeg kjent med ganske mye folk i Oslo via Twitter bare. Og liksom da begynte jeg å innse at faen, det er jo sykt kult å bare gjøre fjase ting. Jeg har alltid vært sånn den kornige klassens klovn, eller den shitet. Så jeg søkte jo Westerdals tekstlinjer og sånn liksom for å liksom lære skikkelig å skrive manus. Selv om jeg liksom prøvde meg på en sånn usikker bransje, eller hva du skal kalle det, så ville jeg alltid liksom ha den Westerdals greia å falle tilbake på. Men så kom jeg ikke inn til intervjuet engang, så... Men så heldigvis ble det mer en sånn motivasjon, det ble mer sånn, ok, så faen vi viser deg, klarer det uten de. Det er litt rart, jeg husker liksom ikke den dagen jeg bare fikk en sånn, aha, komiker. Det er det jeg skal bli. Det er liksom bare, det har gått sånn gradvis, så har det bare plutselig endt opp her. Da det er noe liksom, det er en torsdag kveld for videoen på TV2. Det er helt sinnssykt. Fett hvis jeg kunne spille min egen sang da, det var enda kulere. Det er det du begynte med. Piano og kick. Det er mest sånn absurd. Altså i helgene spesielt så kommer det mye sånn Snapchats fra folk jeg ikke aner hvem er. Som bare filmer et rom, et sånn forspillrom. Der de... Tja. Er det intervjuer du gjør? Ja. Du ødelegger det nå. Nei, bare kødder med deg. Bare kødder. Men ja, det er liksom bare altså, å få tilsendt videoer av folk du ikke kjenner, som bare filmer et rom med masse folk som synger den låten. Det er litt sånn, hvordan skjedde dette? Så tok ikke mange dagene før liksom klikket totalt. Så ble det liksom sånn, ok, nå er det så uvirkelig at det er så absurd å følge med på det samme nå også. Uansett om jeg ser tallene på det nå, så virker det, alt virker så idiotisk. Altså nå nærmer, jeg tror det nærmer seg 5 millioner på YouTube. Spotify har sånn 13 millioner streams eller noe sånt, som er helt sinnssykt. Så er det spacer. Mistet litt sånn tilhørighet til han ganske kjapt. For det ble mer som en sånn... Så du har en ful som et kjæledyr. Så liksom, det er jævlig gøy, og så bare stikker den av. Og sånn, fett. Nå er den fulen nummer 1 i Nederland. Kult, faen det. Det er sånn, jeg også blir en tilskuer nesten, selv om jeg har lagt det, så blir jeg en tilskuer. Den beste tilbakemeldingen jeg har fått på alt fra Twitter og sånn på hele låten, det var faktisk fra Allsang på Grensen. Da det var jeg som så nettopp liksom Anders og The White Doves på Allsang på Grensen. Typen rømte fra rommet grunnet det han sa var sur vokal, som er... Helt amazing, for det er jo 100% playback, alt. It's really strange how such a weird song with only saying loads of bullshit can become so popular. I'm sorry, but I think this one is a big piece of shit. Det er sånne, de små tingene der som gjør liksom at jeg enda digger prosjektet på en måte. Jeg sitter mye hjemme på PC-en. Kanskje for mye. Jeg er veldig glad i å bare komme hjem og sitte alene her og spise og se på South Park. Jeg har aldri sjekket på jenter ut i hele mitt liv, liksom. Det er kanskje det en av de verste tingene jeg kan tenke meg, tror jeg. Altså med grensen 400 ganger på rad, enn å bli tvunget til å sjekke på jenter på byen. Tror jeg. Nå er blå espanol.